Covid files. Det alt for avslørende at MSM ikke har opplyst deg om det her. Det håpløst! Nesten ingenting av det som det siste har blitt avslørt av Elon Musks Twitter, de såkalte Twitter-files, har blitt nevnt med et ord i de største mainstream-nyhetskanalene. Ikke fordi at det uinteressante detaljer som er avslørt, men tvert imot gigantiske avsløringer på Watergate-nivå eller større som er skadelig for deres falske narrativ. Falske og dødelige narrativ. Det alle har ventet på, i hvert fall vi som har fulgt med teamen, Twitters COVID-files. Nå har de kommet. Jeg registrerte at Elon Musk fikk spørsmål om det kommer noen COVID-avsløringer. Det etter at Twitters manipulering og innblanding i det amerikanske valget ble avslørt i det omtalte Twitter-files. Selvfølgelig alt etterfylt av mediatusighet. Men Musk svarte, ja, det kommer. Big time. Og de gjorde det. Twitters COVID-files viser at Premusk Twitter undertrykte og sensurerte leger og eksperter på høyt nivå som ytret fakta som stred imot den offisielle agendaen. Ikke ytringer som var feil, men sannheten som var ubeleilig for COVID-narrativet. Et narrativ som mest sannsynlig har drept, eller kommet til å drepe, millioner av mennesker. Det ikke noe småtteri. Det viktig å nevne at den livsviktige informasjonen og debatten som antagelig ville ha spart millioner av liv ble undertrykt av både Biden og Trump-administrasjonen. I den siste delen av Twitter-filene avslørte journalisten David Zweig hvordan både Trump- og Biden-administrasjonen presset Twitter-ledere til å sensurere informasjon som var sann, men ubeleilig. Zweig skriver at regjeringen var i stand til å diskreditere leger og eksperter og undertrykt vanlige brukeres ytringsfrihet på Twitter, selv om de siterte myndighetens egne data. Biden-administrasjonen la også press på Twitter for å suspendere tidligere New York Times-reporter Alex Berenson. På grunn av sine tweet som stilte spørsmål ved covid-vaksiner, ifølge dokumentene som ble utgitt på mandag, møtte Trump-administrasjonen ledere fra Twitter, Google, Facebook og Microsoft på jakt etter hjelp fra teknoselskapene for å bekjempe feilinformasjon som ville medføre hamstring og panikk. Og dette var ting som skjedde tidlig i pandemien. Men da Biden-administrasjonen tok over, ble det fokusert på å takle feilinformasjon om vaksiner og målrettet høyprofilerte vaksineskeptikere, som for eksempel nevnte Alex Berenson. Sommeren 2021 sa Biden at sosiale medieselskaper drept folk med å tillate feilinformasjon om vaksiner, og bare noen timer senere ble Berensons konto suspendert. Ok, men nå vet vi hva som virkelig har drept masse folk. Millioner av folk. Blant de mange ekspertene som ble ansett for å ha spredt feilinformasjon var Dr. Martin Kulldorff, en epidemiolog ved Harvard Medical School. 5. mars 2021 svarte han på et spørsmål om de som allerede har hatt viruset og små barn burde få vaksin. Da han svarte, nei, å tenke at alle må vaksineres like vitenskapelig feil som å tenke ingen burde vaksineres, skrev han den gang. Covid-vaksinerte viktige for eldre, høyrisikopersoner og deres omsorgspersoner. De med tidligere naturlig infeksjon trenger ikke dem her, heller ikke barn. Sitat slutt. Det siste er jo helt uten tvil sant. Tweeten ble flagget av en innholdsmoderator på Twitter og sa at den delte falsk feilinformasjon angående effekten av covid-19-vaksinene, fordi den skilte seg fra retningslinjene fra CDC på den tida. Ikke fordi den ikke var sann, det vet vi i hvert fall nå. Det ble snart stemplet som villedende, og alle svar og likes ble slått av. Også en tweet fra Kelly Kay, en faktasjekker og for folkehelse, ble også merket som villedende med likes og svar deaktivert. Selv om den visste CDCs egne data. Det verste er at den tweeten Kelly svarte på inneholdt faktisk feilinformasjon.
Den hevdet at covid var det største årsaken til dødsfall fra sykdom hos barn. Men den tweeten ble ikke fjernet. Forstår du hvor stor covid og vaksineløgn er? Vi venter på flere avsløringer. Jeg tror ikke norske statskontrollerte, redaktørsensurerte medier vil nevne noen ting. De fullt opptatt av med kjendissladder, sexartikler og demonisering av regimekritiske medier. De kritiserer ikke myndigheter som de skal gjøre. De kritiserer dem som kritiserer myndighetene. Forstår du hvor ubrukelige de er?